köra fra her i det, blev jeg kjenne at Amert skal gjøre det her, men jeg kjenner Østen trøttan, og så det her man har bruk for å kvile seg mer, men det visste jo mer man kvile seg, jo linare blir man, og trøttere blir man. Det akkurat som man hever oppsavnet, ja, trøtt høyd og især, som man så kommer og mättar tar man kvile seg nok så nek, fullt med nok så vel av jævlen, så snær. Men, jeg tåsa her fyrir hette her, kan en kristen ha et eller anda. Og for meg det en så fremmender tanke, og en så gyselig tanke. Altså kan en kristen heva et eller anda? Det vil alltid være en bøyer i Kina for meg, fullkomligane. Tror at jeg så ikke det så snart jeg vet at det hanger så snart sammen, at utan Jesu fullgjørda frelseverk så var vi alle under Satan. Underlagt han. Og træler til syndene, det har vi syndene å gjøre, det har vi søvningen å gjøre, det har vi hver ande kan være ivet her. Synden ivet der, så Guds ande ikke ivet der, så kan det ytla råa. Synden søvna og du rønsaur, så kommer hele anden ivet der, og så valdet til at du ytla bråte. Bråte. Det anna kvart Guds baden eller ikke. Og til her og båanen kommer inn, til at det hva du høyrer og hva du trost ved hjertanen. Det imot til det, og hva du kan virke i der. Hvor ande iver der, hvor ande deler i det, sier du. Tor skulle du boja i Jerusalems stegi etter 48 heilige andans. Jesus døg av krossen, og han føres opp til himmelsvisen og blaue, men han oppfylte nekkar jødiskar hatøyer, det var omleipe, jødiske porsjoner, gamla testamentlige porsjoner, så kom Pentekost, kvidesunna, og det var tog det 18. Kristi himmelsfer, og han oppfylte det just ta i kvidesunna dagen var fullveis kommet stendet i Gjerningen Apostlene 2. Ta var det alle samlet sammen av øyne stegi, og brattelig kom det hørder som en vind som sus i av den mektige vinte, og ta kom inn og fylte stegi her som det var, og ta med sundest tungur lukka som av elde, klovnar, og settest av øyne kvantarra, og ta var alle filter av halve andan, og ta å tala. Vi gjør en tungur, så som anden gav ta imun a tala. Hvor kunne det hende at sottarger var gjørt, og tar tro og tog og boja etter? Du vet, tog. Her det at du vet, hvordan boanen, og hvordan tun trygg, tun trygg fullkomelig av tan sterskasta. Vi leser om det av Matteus. Ta i ein sterkur hever ognersøynar, du vet, så heldur han ognersøynar her, men så kommer ein som sterskare enn han, og rener han. Han sterske Satan, han som sterskare Jesus. Jesus kommer og rener han. Det det som at Jesus kommet inn, så Satan blekkar ut. Han bor ikke her. Og til lika mer tempel, her bor annakvart, ja, altså her kan Satan byggva. Det ikke her vi sagt at akvart avfrelst menneske besett av Satan, i vrøver ikke. Men han har så etgångt, og han har på en måte til ta under hans valde, til det ikke gives under Guds valde enn. Men det her og i gledebåskapen kommer, og du høyrer om et fullgjørt frelseverk.
og du vil kallaver, og du kjemur, og du vil flottur ur myskrunnen. Låt oss lesa. Kolossebrevet 8:13. Kolossebrevet 8:13. Og Jesu navn jeg bider Herre om å salva meg, og salva øyrene og øynene for en lustar. Og dekka det vi Jesu blåen. Og gjør det for jeg tekka til inn. Hikk Kolossebrevet 8:13 fra 12. Voitande feir nun tøtjer, som hever gjørst okkon høstjeligar, at vera lottekarar og i arve torra høylavo og i ljøse. Som hever utfruja okkon fra måtte myrskursins, og hever omsett okkon inn i kongadømme kæra sonarsons. Vi la så point æren arve torra høylavo og i ljøse. Og God hever utfruja okkon fra måtte til valde. Utfri okkon fra valde myrskursins. Og hever omsett, det vil si flott iver, okkon inn i kongadømme kæra sonarsons. Men det hangar alt saman vi sottargjerine, sagt du. Og i vers 14 stendur pointat han og i kvarjon vi hava endurløysing, jøgnun blau hansara, enn ta fyrgjeving syndana. Til her og i krossens ratta røyna boan maljaua, og fullgjørst frelseversk. Her som det ikke nekka, her som ikke føler til at du at kommet til Jesus, at du skildar gode nekka. At det nekka som du kommer til og kviler ui, handje det av, eller lena det av, seter det av og kviler ui, stålar på. At dette fullgjørst, dette fullkomme. Og han vil utfri okkon fra måtte myrskursins. Sagt vi var under måtte myrskursins. Vi flott, vi utfria fra tøy. Nå vi omsett inn i kongadømme kæra sonargods, som i ljøsen. Vi ferdig ur myrskursins inn i ljøsen. Her ingen blandingur her. Fyrsta Johannes. Og du måst trykva til at det nekka blandingur her. Og trurst du tog at han har tårt kommet til Jesus og blivit frelstur, at du stadigvæk kanst hava eller andar. Så vet ikke rettelig hva gledebådskap du har hørst og tro. Helt ærligt. 1. Johannes 5:8. Vi vet at hver som helst og fødder av gode, syndar ikke. Men han som giten av gode, værer seg sjálvan, og hin vande nemur han ikke. Han som fødder av gode, til det inre menneska, det endurfødda flesta menneska, det andliga menneska, det syndar ikke. Det er røyna og okkur, det endurfødda. Det som syndar av okkur, det er kjøttet. Det er det som strøyast vi, det er det som ikke løst fra enn. Men han som født av gode syndar ikke, men han som giten av gode værer seg sjølvan. Og en vande nemur han ikke. Sagt hva det er? Er du giten av gode, så kan en vande til djevelen ikke nema vitte. Han nemur det ikke. Åpenberingen 24. Er ikke døyligt? At det omyndelig døyligt. Godt å vite. At det godt å vite. Åpenberingen 24. Ta i plavene blir jeg koma, sagt du. Og det var bøye tøymon at her skulle ikke granta græse gjerraren og heldur nokon grønn tinge, og heldur nokon treje. Men øynans tøymon mannen som ikke hadde innsigle Guds og i enden søgnen. De som innsigle her ved Guds innsigle, de slipper hisser her
Is her vad är det här? Kommer bort ur röjden gräshopper upp på hjörna, ja. Från avgrunden så att det är andar. Och tar var givet måttor och en så spordräckar gäraren här var mått. Och så spordräckarna stinka, eller så gräshopparna stinka, det heter ett andar. Men tar slopp och inte att stinka tar som heter insigle Guds och i ännu synum. Hverja trygg hever tu ut i hjärsta. Trus tu tog at sama vi trygg av Jesus så kan djävulen rasa ut där och öja akkurat ut här och byggva ut där. Ja, så hever tu djävulen, så hever tu vi en falskare trygg, djävulen tar platsen. Tog att till se akkurat för mig, alltså till plats som jag inte djävulen. Altså, jeg behøver ikke. Og jeg vet at han ikke her. Han ikke her. La meg skrive, la meg lese. Jeg skriver en ny her og dagen. Krossens fotle sigur. Du måst ha en oppenbering av krossens fotla sigre. Kvært Jesus gjørte at han sigra i Satan av krossen og sundi han oppenberliga fram. Kolossebrev 2. Trettan til 15. Og tikkun, verande deir ut tikkara syndun og avomskjering kjøtstikkara, hever han livande gjørst saman vi honom, hevande fyrigivet tikkun allar misgjerir. Hatt det som gjør det skillna med okken og god, det er okkar synder. Ta du særst til fullkomne sottargjerna og sauningene her, og varst til at god ser ikke tunna synd til at Jesus er vår en av borstur, og er fjaldur og i Kristi og i gode, som Kolossebrevet 3 sier. Hvis du særst disse tingene klart, så særst det rett, så som det er jo. Tja en sånn kristne. Vågjere, vers 14, slettande ut håndskriftene av fyrkjepanon som var imot i okkon, som var anstøys okkon, og tog hana borstur, til seg håndskriftene, neglande hana til kross hansara. Okkar skuldar brev var nelt til Jesu Kristi kross. Vers 15, og hevande avvapna, fyrsta dømer og måtter, det er djevelen og alle hans etlo enklar, etlo antar, helt han søgning av tøymon åpenløsliga, staur sigrande ui tøymon, nå iver tøymon, ui hånon, ui krossenon, ui sunne versi av krossenon, staur sigra i Jesus, iver fyrsta dømon og måtten. Hesa måtten er og fyrsta dømene til det som vi leser om i Efesos kapittel 6. Det som okkara barda er imot, det som stender okkara imot i andan. Efesos 6, fra vers 20. At enda brøver moiner være sterskjer i herranon og i kraften av hans måtte. Lete tykken og inn høyla herbuna gods, at tid med å være før, for jeg stande møte snildarbrøkten djevelsins. Til at vi bergast ikkje møte kjøti og blaue, men møte fyrsta dømon. Han avåpner fyrsta dømon og måtter. Avåpner, når så er det måttleiser. Ja, men hver er så okkar støv og i Kristi? Er vi og i Kristi og i hans anda, fyllt av hans anda, så djevelen avåpner vår. Og til her to, og vi har en oppenbering og trygg stendur. Hev du ikke til oppenberingsna, hev du ikke til trunna og utunnen anda, men akkurat snedja falska trygg om ytlar andar i kristne menneskjon. Så har du hørt en falskan gledeboskap, og vi tog skal helt garantera sikkert fylgja en annar Jesus, og saman vi tog møtekker du en annan anda. Det kan vise det at han har.
Så tryggvande folk som sier seg være tryggvande, som sier at de bergast ved eller andar, og seg sjálvun. De var nästan helt garantera. Hørst en annan gledebåskap om en falskan Jesus og hev en annan anda. Så gusligt det. Jeg er bare her for å konfrontera til falsklærerne og si at du kan sannløygan. Høyde det rett og åpenbering, stod det og i tykkere trygg og i tykkere hjärsta og rett og sted. Vi er en åpenbering av tog fullkomna versen, her som du sørst at han som er i ui, han som er i mer, han er sterskare. Han hever avvåpna fyrstanar og måttenar og i krossen, og er stand i krossens fullgjørta verste, under tog. Og her kan Satan ikke komme et. Sørst du, hatt en åpenbering av krossens verste, hatt en åpenbering av Jesu Kristi blaue, som, hvis du hever til åpenberingene, så kommer hver ande i det, heile anden, og i fotlen måte. Hatt er legelen til andans sånn og fytling, til en sånn åpenbering av Jesu Kristi godsånder, dyrer bare blaue, hva det hever vunnet okkur. Hever du ikke til åpenberingene, så hever du, så sagt du ikke klart. Og så er alt en holter om bulter så der. Så du har en forkjærstan gledebåskap. Men kom nu evig til den sanna gledebåskapen. Erst du og i Kristi varst du, verlig og av sånn, så har du fått la mynd, så trakka du gonger av sånn her. Hatt er ikke evig til den høtt, jeg har ikke gong ut her, du gonger av du. Jeg har givet du valg til å trakka av spordrekkar og alt fortjentans valg, og ikke skal vi nøkru mittel møyna til kun, sier Jesus. Hatt er sier han vi søgnar, Æren siren av Golgata, og det var i kraft av hver han var. Nu har han vunnet han siren, og vi er i hånden, og han er i okkon, han har fyllt okkon vi som nanta. Hvor mykje mer har vi ta valgt nu? Ikke minne. Krossens fotle sier, Kolossebrev 3, 13-15, det var akkurat lise. Blausens fotla kraft. Krossens fotle sier, nummer 8. Blausens fotla kraft, nummer 2. Andans fotla kraft, nummer 3. At han ikke sammen. Du kan ikke bare snakke om andan, veldja kraft, vi lovsånge og nekbare tungetell, og andan, og så du ånga åpenbering av Jesu blaue, og ånga sann åpenbering av krossens fotla sikre, du hever ikke andan så. Det han ikke sammen. Då skal man ha nekv større alit av en mann som tåsar krossens båskap, som er en åpenbering om han og helder honom fram, at her er høyla i anden. Toi her er blaue, her er blaue båa, og her som blaue er, her kommer høyla i anden. Hebreabrevet 12, Nei. Hebreabrevet 9, 12 og 14. Hebreabrevet 9, 12 og 14. Og heldur vi blauen av gøytun og kolvun, men vi søgnun egna blaue, gekk han inn, øynafer, inn i et høylega stegi, hevande vunne evige endurløysing fyrir okkun, til evigt, til fullkomme. Og vers 14, nå fra 13, til at blau av tarvun og av gøytun og øskunar av kvujo, og aslettande hinnar eurøynu, halgar til skurganna av kjøtunun. Hvor mykje meira skal blau Krists, som gjøknun hin evige andan, offra i seg sjálvan utan blett, til Guds. Rønska tekra samvisko fra deion verskun til at tjena hinn og livande gode. Sagt du, ta Jesus offra i sitt blau, så var det i djøgnun andan. Det var anden som tøk han opp. Og skudj
skugga ut och skugga tog emot honom och lite det var anden. Och han får upp vid som blåe. Det var jöknen andan. Så att du blåe och anden gänga saman, arbeta saman, höra saman. Och jöknen andan offrar han sig självan. Og blå Krist skal rønse okra samvisko. Okra samviska okra medvid. Okra samviska også okra medvid. Hva vi medvid om støvna. Og ta rønser okra fra deg og verskun til at tjena hinn levande gode. Ta gjør okra førfyrt hui. Tui at samviskan rønsa. Halleluja. Ja. Andans fotla kraft. Rønser okkara samvisku fra deg og verskun til at tjena en levande gode. Til andans kraft, blåsens kraft og andans kraft. Ta gongu saman. Så har vi skrivet her, hvor erst tu i andaverene? Hvor erst tu i andaverene? At det lyder til å søyespårning ikke her, men hvor kjent du andaner, hvor satt du andaner, Jesus kjenner vi, og Paulus vet av det om, men hvor er tid? Og ta andan, de som andaner, tar et eller andaner kjenner, det at ta liv og en særlig hatt, be særlig negg og alt det der? Nei, til årsak av en oppenbering til heva. Jeg var sterskere i andan og til at heva en oppenbering av Jesus. Og hans styrker. Til å være sterskere og i hånden. Han sterskere i tær. Når han sterskere i tær? Til at du kjenner sannløkken øyla vel. Og vorst og er avvigeligur. Her er en oppenbering, og en sanna oppenbering. Gjerninger apostlene 25-20. Her var nekker som rundt og kastet ut et eller annet. Nei, jeg har skrivet for Kjersti her. Det er 15-20. Jeg vet ikke. Men det er at her Jesus kjenner vidt, og Paulus kjenner dit, men hver er tid? Jeg har skrivet for Kjersten i her, orsaka meg. Ja. Så hver er du i andan? Til orsaka av hver er oppenbering du hever. Og tann som du erst i andan, det som andan vet om til hver du erst, ja, det er hver andre er i der. Og den andre som er der, det er det som behøver hørst og tro. Så vi leser her i 17. Korint 11, vers 4, at det ber til at høyre en annan gledebådskap, og om en annan Jesus, og ta medtekke du en annan anda. Det stender her. 17. Korint 11, 4, til at han som kommer prætikar en annan Jesus. Det er ikke være en Jesus som en forfanst, at det var handa Jesus. Nei, en annan Jesus er, hvis det ikke er Bibelen er Jesus, den rette. Hvis det bryter fra viktig lærespurningen om han, at han er godkommende kjøttet, at han er giden av halga andanon, at han er sånne gods, at han var litter opp til himmels, og at han røyser opp likamlige, og litter opp likamlige til himmels, og kommer likamlige atter. Så er det ting som brød fra tog, og til dømes til at han sier at Jesus var skapter. Det er ikke Jesus. Og han som sier at Jesus var skapter, han kjenner han ikke. Til at han som kommer prætikar en annan Jesus, hva han vet ikke av prætika, eller tid få en annan anda,
Kvann det ikke var finnes. Eller en annan gledebåskap, særst og en annan Jesus, og en annan anda, og en annan gledebåskap. At det honker saman. Du måst høyra ratta gledebåskap, og du måst høyra og tryggva av ratta gledebåskap, og vita tingene, det er sånn og tingene om Jesus, og vita hette Jesus. Og genga fram i tøy, og med å teka tann gledebåskapen, tann sanna gledebåskapen, så hever du Guds anda. Ta høyre saman, ta fylgjast det ett. Ja. Hvor du erst i andaverden avhongur av tunn oppenbering og av tunn båan. Gjerninger av apostlene 8:35. 8:35. Og Filippus lät ta upp munsun og byrja I vid samma skriftstenen og prætika I honom Jesus. Han prætika ikke om Jesus, han prætika I honom Jesus. Til himmel var I måneder av tog. Hvis du prætikar øynon Jesus, så øyer du han, og han kommer og gjøgnon til. Du djever øynon øyre menneska Jesus. Det bare de som kjenner han og øyer han, som han bor i, som tek han henta og gjøgnon. Han prætikar I honom Jesus, han prætikar ikke om Jesus. Og det hatt at du særst i Bibelen til Dahl og Viktor, jeg tog som at det fyr, jeg talligar fyr, særlig gjøgnon gjerninger av apostlene, at du særst at du prætikar om Jesus, om Jesus, om Jesus. King James sier, he preached unto him Jesus. Det himmel var I munner av, ta bor han ui åren, ta bor han ui ter, og han kommer og gjøgnon til. Hvordan? Gjøgnon båskapen. Og gjøgnon evangeliet du boar. Og ta I tan båskapen vir troen av og møtidgen. Ta få at hei høylaja andan. Jesus og gledebåskapen og anden henga saman, 17 Korint 11:4. Det vil säga rødt trygg, rætt I anden. Rætt I anden, rødt trygg. Det henga saman. Høyla I anden øyder sannløykans ande. Sannløykans ande. Og vi leser også om vilfæringar andan. I 1. Johannes. Nu finner jeg ikke det her på en av veien her til at jeg har... Jo. 1. Johannes 4:6. Vid av gode, han som kjenner god høyrer okkon, han som ikke av god høyrer okkon ikke. Herav kjenner vi sannløykans anda og vittlunar anda. Han som ikke av god, han høyrer ikke, han tar perler av, han kan ikke takke møte det. Herav kjenner vi sannløykans anda og vittlunar anda. Han som av god, han kjenner det, han høyrer det, han takker møte det. Sannløykan. Hvordan opplevde du blåsens kraft? Jo, tog at du hørte gledebåskapen, og du komst til Golgata. Du hørte, og du troe i hjertan, og du komst i andan til Jesus, til det fullgjørda verset, og du takst møte. Ta opplevde du blåsens kraft, ta du hørte og troe og komst. Ta virka I blåsens kraft iver der. Og ta virka I anden øysene. Tu hørte gledebåskapen. Tu kom blåsens kraft, og tu kom andans kraft. Ja, så måste du standa her. Til her og tu ert enkraver. Til her og tu møtte Jesus. Og til her og tu nalva strongur gongur til ert du giten av gode. Andalega ut til Golgata,
Andalig her som du blåst vaskaver i ved Jesu dyra bara blåe. Her blåst du giten. Her blåst du fötter. Endurfötter. Så du måste hava tvär åpenberingar. Åpenbering 8. Det det. Jesus breid Satans vald av Golgata. Det ikke nekka som manglar nekka ui. Han sier det var fullgjørst her. Og i krossen avåpner han første dømmene og valdene. Til her er Satans falslærerne Kenneth Copeland og alt det som lyder til honom sier til at det var ikke fullgjørst her. Jesus måtte loja i helvete og endurføast her. Det er ikke sannhet. Her var det en annan Jesus. Bøyna veien her. Jesus var nere i helvete, ja, og han vittnar for i anden som var i varvarslo. Hver, ikke i helvete sjálf, men i en kamera bøynt på søgna helvete som et paradis. Her som andaner av Tommen Høylav i Gamla Testamentet var i varvarslo. Og da han røys opp, tok han tar vissar. Han vittnar for tøymon. Det som var ferdig i helvete, det var langt her. Jesus breid Satans vald. Hikk Hebreabrev 2:15. Fra fyrsta. Vi ta at bøtnen lottakarar og kjøti og blaue. Sjálfur han òsne somuløys tåg lot ut i sama. Og i jøgnum deia, han måtte øyelegge han som hei mått deians til djevelen. Sagt han måtte dodja, han døye likamliga. Men tar han så røys han opp likamliga. Jesus røys opp likamliga. Og ta breit han ta øyeligen han som hei mått deians djevelen. To djevelen helt ötlund heimen som var deg er en Jesu opprørsten. Tog var ötlig heilav og de boja etter Jesu opprørsten. De slupp ikke å røyse opp for en Jesus røyse opp. De heilav fra Gamla Testamentet. David og Samson og så videre. Vers 15. Og utfrøya tøyr som jøgnen rastlo som jøgnen rastlo fyrir deia var atla sånne lufstøy underlagter fyrir traldømme. Men vi løs her i fyrstan at Jesus jøgnen deia øyelei han som hei mått deians til djevelen. Vi sunnen deia og sunnen opprørsen. Jesus måtte dodja fyrir å brauta deians luncher. Han måtte genge under det. Fyrir å brauta det. Ta han røys opp, ta han bråte det. Tog Jesu fullgjørda frelseverk, han sa deg fra krasinter, at han var griven, og at han var 3 deg røys opp. Det evangeliet. Det ikke her om nekra punstland og i helvete, eller at han døy andelig og måtte røysast opp andelig og i helvete. At han fremmendur gledebåskaper, som lærer ut til Anton, som pinsan har tidsi møte, til hava ditt alle samler en annan landa. Ja, til som tryggvast nær, jeg skal ikke si alle samler, men jeg råkner meg sånn som pins, ikke bare til, jeg råkner meg bare som en kristnan. Jeg kan ikke endelig å si til at jeg en pins, jeg en kristen. Taler du tungen, ja, du døpt i andan, ja, men jeg vet hva det og jeg kjenner grunnleggende evangeliet. Fyrrekven 15. Halleluja. Come on. Fyrrekven 15. Herom framt brøver kunnjer i tekkun gledebåskapen, kvann prætiga i tekkun, kvarjen til døysni av tidsi vi, og i kvarjen til standa.
Vi kvarju nøysen til vera frelstir. Tid haldi i minne hva til prætika i tikkun, utan så til det var tro til åndsjes. Ty at jeg avhende tikkun fyrsta ødlom til som øysen tåk i møte, hvordan i Kristus døye fyrir okra synder samsverande i skriftene, og at han var griven, og at han røys oppatur tredje dagen samsverande vid skriftene, og at han var sadder av Kefase, søyan av tom 12. Hatt evangeliet. Han minner der at evangeliet, han både dem. Hatt det. Så det Rom 4:25, eller fra 24. Men for jokken øysene til hverja det skal være tilrakna, vi tryggva av han som røste opp Jesus, herre okkara, fra tom deio, som var given opp for okkara misgjerer, og var røster attor for okkara rattvusgjering. Han var given opp for okkara misgjerer. Han døy for okkara synder. Og han var røster attor for okkara rattvusgjering. Det er tvær parter av frelsene. Frelseverset han døy for okkara synder, han var griven, og han røys opp attor 3 dager. Det innehelder han ikke annet til. At det er til. Og han sier av krossen til fullgjørst. Og Guds ord sier til at det var her han avåpnet första dömning i måtten här. Och Guds ord sier også til at høtte førstaner vita til hva for å hente, så høtte ikke haft krossfest herra dordaren her. Tar skilte det ikke, tar helt så vinna ta. Men Jesus vann. Det her døye Guds syndafria lamp av krossen. Og var stod god til en plan. Og at det var for å vinne okkon. Tog at Satan helt nå har han vunnet. Men Jesus røys opp at det. Skriften sier at deien kom ikke halte noen. Så han røys opp at det. Og ta han liklar deians og helvetes. Han sikrar i. Han vann altså fullgjørt frelseverk. Det er det som du måst innehalte og suttja og øya og tema livet ut der. Som er Guds baden. Og gjør det til. Ja, du Guds baden, så gjør det til. Og så snakker du ikke med andre ut her. De som snakker om ytler andre ui ser og ui øren tryggvande, de er vittløyt, og de er tro en falsklære. Og vi tog falsklærerne, så kan det godt være at det er tilfeldig. Jeg vet ikke. Jeg har så ångkant opplevd det i meg selv, det som de snakker om. Og jeg vil også heller ha parst ut i. Jeg vil ikke ha et eller annet fra deg. Men det er heller ikke sånn at jeg sier vi til kunne hava dør. Jeg vil heller ikke at de skulle hava dør. Og de kunne slippe av, vi tar atler, vi øyner sterskere oppenbering, til den oppenberingen er røyne side her og sier at det kunne det. Og djevast vi har tryggvat høy, at en tryggvande kan ha et eller annet. Og genga fram og i andanon, Guds anda. Hekk, oppenbering 8. Jesus breid Satans vald av krossen. Vi tar lyse i Hebreabrev 2, 1-15. Og nå er det 1. Johannes 3, 8. Sagt du, det er så reelende tryggvande som halda til av krossen, ja, at det her, som det bo her, til evangeliskone. Vi kommer andans kraft og andans døp, og er det kraft, så er det her, at alt det her. Og det er nok det slett ikke at her er en veldig kraft og i tungen og ødelen tog. Jeg opplevde det øysene. Men det er ta i ting køyre og ta du rører deg opp og styrste deg og bygge deg opp og ut av sjølven.
Men vi snakker om nu på en anda du hever og hva virkar i der og hva til hver oppenbering du hever. 1. Johannes 3:8. Han og i fremur synd av djevelen, til at djevelen syndar fra opphavet. For i hette endamal var sonur Guds til kjennargivin, at han måtte øyelegge verskene til djevelen. Jesus var til kjennargivin, givin til kjennar, manifestet, at øyelegge verskene til djevelen. Han har øyelagt deg. Verskene til djevelen. Sagt du, hver? Og i sunne frelseverskje. Det vil si av krossen. Og vi opprørsens øyne. Tog til alfa og omega, som du måste hitje et og fokusere på og kvile og øya. Og det tog en frelse. Jesu fullgjørda versk. Det det. Og vi tog trunne, sagt du, og tog oppenberingene, så anden sterskere ut der. Og hatt til å være Guds baden. Fram alt annet hatt til. Sagt du, Jesus breit Satans vald, så skriver jeg, det vil si, og Jesus Satans vald bråte. Og Jesus Satans vald bråte. Vi løser her Kolossebrevn, lett å lese det øyne fra 3. Kolossebrevn 8:13, som hever utfrøya okkon fra måtte myrskursins, eller valde myrskursins, måttur makt, drøsne vald, til kraft, måttur makt og kraft, ja, hever utfrøya okkon fra måtte myrskursins, og hever omsett okkon inn i kongadømme, inn i rujtje, kongadømme, kæra sonarsins. Vi dvauro her, nu vi flott, omsett, translated, til trans til i rom, og leit til å flytta. Omsett. Sett okken i rom. Iversett, omsett, okken inn i kongadømme, kæra sonarsons. Så vi ikke langer under måtte myrskursins. Vi ikke under tog valden. Sagt du at vera øysnet her, man kan ta som grader, man kan si at nei, men det ikke besett, men det å plava og alt det. Øysnet her. Du plavar, så det et eller annet i der, og utøva vald i der. Det har du ikke rett til. Så du temmast du få en oppenbering om at du har utfrøyar fra tog. Du utfrøyar fra tog. Og i Jesus Kristi. Du ikke det? Jesu blau galt alla munna synd. Sagt du, det måste også ha en oppenbering om. Jesu blau galt alla munna synd. Det har vi et lise. Men lett dere bare lese det fra 3. Just Petter. Hebreerbrevet. Nudjo. Fra 11. Men Kristus, verande komen ein høvesprestur av komande gauon tingon, vi ein miklare og meire fullkomne tabernakle. Oi gjørdun vi håndun, det vil sia, ikkje av som bygninge, ikkje av som ver. Oi heldur vi blauun av gøydun og kalvun, men vi sunnen egna blaue, gjekk han inn øynafer, inn i et høylega stegi, hevande vunne evige endurløysing fyrir okkom. Han vann øyna evige endurløysing fyrir okkom, fyrir meg. Evige endurløysing. Endurløysing, han kjepte meg. Evigt, i evigt hans herre åken. Han øy rattel mun. Og jeg vil være hans herre. Jeg fer ikke fra honom. Han blekka meg ikke fra seg. Jeg kunne ikke fra honom, og jeg var nok til han, men det vil ikke gjøre. Kapitel 20, vers 20. Hebreerbrev 20. Vi kvarjon vilja vid halgair djøknun offringsna av lika med Jesu Krist øyna fyrir allar. Halgair. Vi offringsna av lika med Jesu Krist
øyna for atler. Så det er ikke noe som må endertekast. Det er gjørst. Det er fullgjørst. Om einhver mever ver seg i Kristi, han er nukje skapningur. Gamle luter er farne burstur, så i alle luter er varner nukjer. Ta gamle er alt færre. Alt er vore nytt. Nytt. Ta gamle færre. Han har fruja meg undan måtte myrskursins. Han har flott meg ur myrskunnen inn ur utje kæra sonarsins. Han hever bråte vald myrskursins. Han hever til åndsgjørst versk djevelsins. Og han hever avåpna fyrsta dømmer og måtter og i krossen. Det var krossen jeg kom til. Det krossens versk er lyd av enn, og her er Satan bråten. Det er her og du måst standa og i andanon. Stendet du her og i andanon, så får du fri til andan. Og hatt er gledebåskapen er krossens båskaper. Han må boast klart. Han må boast klart. Og rønt og ratt. Og det må være den rette Jesus man lærer. Her man en falskan Jesus, og ikke en klokkerøynan, klaran gledebåskap, så får det en annan anda. Så skjønner alltid at det ligger og ristast og spudja og må frøyast det ut øyne fra mannen. Tid som boa til må rensa det kun. Til må rette på at det kan lære. Og kapittel 20, vers 14, tog at vi øynon offri hever han fullkommen gjørst ever tar som halgair. Øysen hever han fullkommen gjørst okkom. Vi sunn offri. Halleluja. Rom 2016. Så kommer ta trygg vi høyring, og høyring vi åre gods. Så jeg har flere for to som heter, det her var en oppenbering. Det er sånn, altså, ikke bare en oppenbering, jeg fikk en oppenbering. Nei, du først oppenberingene. Du først oppenbera hva sannløgjen er. Det er ikke alt her, og det andre her, og det andre her. Det er en oppenbering. Hva er oppenbering av to? Nei, du finner en oppenbering for sannløgjen er. Sannløgjen. Hva det hele dreier seg om? Sannløgjen om tingene. Og så er det ta i plavene for å komme at genga iver hjørna. Ta kunne disse her spordrekkene som stinka. Kunne ikke stinka de som hava mest gods i ennesøynen. Hvordan så vi akkurat som er avslett ved Jesu blaue? Kunne ytterligere andre stinka akkurat? Og sørst du at her at være under blausens kraft, det er at hava en sann oppenbering om blaue. Og hever du en sann oppenbering om Jesu blau, så er anden stersker i der. Og er anden stersker i der, så er det ytla. Myrskursens første og alle hans er undersåttar, lengt fra der. Så hvordan stersker du i andanen, og hvordan stersker du i andanen, det er immun til oppenbering du hever av Jesu Kristi fullkjørte verket. Gjerninger av apostlene 8:8. Ta fyrra riti har vi gjørst og Teofilus alt det som Jesus byrja bei at gjera og fralæra. Grunnen til at jeg skriver til her, gjera og læra, gjera og fralæra. Jesus prætika og han virka. Og han sendte sønner ut av prætika og virka. Hva virka av der? Jo, tar virka av under, men som østen var og forlangelse av tusen der boa av.
Det hekk saman, sagst du. Den kraften som virka i, hon hekk saman av båanene. Og det saman i det. Den kraften som virkar, du måste hava sannløykans, du måste boa sannløykan, for at sannløykans ande skal være til stegar. Boa du lignen, så hever du vittlunar anda. Boa du ein båskap om en Jesus som ikke samsverar vid Bibelen er Jesus, så det ikke Jesus. Og boa du en gledebåskap som ikke er samsverande vid Bibelen er gledebåskap, så boa du ikke gledebåskapen. Og så leser vi til, ja, så møttaker det en annan anda. Rom 15:18. Rom 15:18. Ja. Her sier Paulus sålesnær til at jeg vil ikke våge mer at tale om nøkker av de tingene som Kristus har virket ved mer, til at gjøre høytningene lyttner, vi åre og gjer. De tingene som Kristus virket i hånden, det var under så som hendte. Men til åre og gjer, han prætegeie, sannløygan, og så var Guds kraft her til stegar er virka. Og det samme som vi at det blå frelstur, og få fotla sigeren og være setter inn i Kristus og være fria fra myrskuren og setter inn i ljøse. Det at det må boast, og det må tryggvast av, og det må ha en oppenbering av, og det må komme under og i andan og standa her. Hever du til oppenberingene og stendur her i andan, så det som virker i der. Men det en blanding av alle møvene holter bolter tvattle? Ja, så er det holter bolter tvattle. Holter bolter tvattle. Det skal ikke slett om. Det kan ikke slett om møtt kjøtt. Matteus 11:4. Jesus sverre og sier vi tar færre og søgne Johannes og atter til tingene som tid høyra og suttja. De tingene som tid høyra og suttja. Halleluja. Ja. La meg lukka løyta og gjerningen av apostlene. Jeg fann ikke at det her Paulus Jesus kjenner vi, og Paulus kjenner, men hver er tid. Det jeg skriver for kjærst her, men det er ganske jeg skriver 25 tudjo, det passer slett ikke. Nei, så at det her har et eller annet anda som frelster, nei, tid, altså. Helt ærligt, her tar ikke virkelig djupt sint utekon, og det var ikke at her var det i alle skriftene, og Nya testamentet, til nærkere stedene. Det så ikke anka stedene, at kristen reker ut ur øren kristnen, ikke øyne til øyneste fyr. Og at det som at det jeg sier det akkurat som her en annan ande affær. Tog man hever en annan båskap, tar man så for hitje på at han er djupt, så ser man også til hikk. Lærande hava til lære også en annan Jesus. En annan Jesus, en arbeidsgledebåskap som er fullstendig kjøtligur. Det skal til at tilfredsstille at det kjøtt, og det kjøtlig gynder. Tog det at de blanda den der pengabåskapen på i,
nekka så helt utrolig nek. Og så lærer det til at som frelstur kan du heva et eller annet. Og så sier det til at det det som de kjenner til og oppleva og sutja og bla bla bla. Ja, så vil jeg bare si som så, ok. Det er jo nok snakk om tikkun. Så. Det er ikke virkelig syndetikkun som hevda så. Helt ærligt, at det her har jeg ikke ville haft. At det her har jeg ikke ville haft noe. Og at det vil jeg helst ikke hava fra tikkun. Men jeg vet at alt dette tås her som nu, at det gjør meg ikke populærende til denne middelen, at jeg sier at det var en annan Jesus, og til at det var en falsk gledebådskap, og at det var en annan anda. Oha! Her var det tætta meg fyrir, for at det tætta meg nu, men det gjør det akkurat som du vilja. Jeg var bare til at det sannløgjen som kan gjøre det kom fri, og jeg var til framme for god at jeg hette ångan av det kun, jeg behøver ikke, og ikke det kun ikke ilt. Jeg ikke det kun at sutja sannløygan og få en sannløygans åpenbering. Og sannløygan skal gjøre det kun fri. Minnes det enn, altså, kan ikke gløyma det, altså, man blir bjøver til påskastevne i kjeldene. Nå skal sannløygan gjøre det kun fri. Og det var en mynd, det var en kjeta som brottnar, nu skulle vi være fri. Og så fer man, og så det at man høyrer ikke en gang påskabåskapen av påsken. Nå det bare garvilt tramparoi atter fram etter paddelen, og et eller annet, nu skulle vi ditten og datten. Vi skulle. Jeg var bare til at jeg kjenner til at så bare et pibrande gammalt menneske standa snorra og tarra og ta som Jesus. Og han sa fullgjørt av versk. Og til Golgata, påskabådskapen, altså møte, det var bare til. Og det hadde fullkomland fri, fullland sier, alt lov i jøknen. Omgående plava et eller annet, så lengt fra tog. Og det er det som sier det kun. Det er den oppenberingen, det er den fokuseringen, det er den realiteten. Tryggven, hver du erst, staddur. Og vi da ikke ganger snott opp og løyt opp et eller annet. Men færa vi det ut, så kunne vi være konfrontera, men så vet vi hva valg vi hava. Og så kommanderar vi tog, og det skal akta. Det aktar okon. Men ger man det til endamålet til, og ger man det til man vil hava sensasjon, og man vil søtje under til, man kan ikke leva som krist, annars det for uinteressant, hvis jeg ikke søtje og opplever ting, alla da samla tøyna, så man sjukur. Så man egentlig kjøtligur. Så det er til at jeg har omkring fortalt akkurat under, men så hokser jeg om det, ja, nå hendte jeg et under her. Hvor lenge siden var det sørst? Det var 5 år siden, sa du? Genga 5-6 år. Men da jeg forteller jo et under, så det ikke kanskje og møvelige og jeg var ikke ordentlig. Nei, det var virkelig. Virkelig. Og de sier det selv, sa du? Og det er ikke det man stekker opp vi og må leva og må søtja alla tøyna annars tøymer man ikke.
så man for kjær skruvar sammen. Og bløda til det at vi møtast her, en klubber her i 20 folk, vi skulle profetera på en annan nyer, og reka ut og kvarnar, bea for kvarnar, alt det, kvöld etter kvöld, og onkur datt her, onkur datt. Tvei dotter, onkur ristes der, jeg visste det, snarere et eller annet, bla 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 bla. Hadde det haft rattan båskap, hadde det haft ratta møgnjødsdisciplin, og hadde det avtala sin prætika sterkt og skriftlig i måte sin spola til avfallet, og lært deg opp, og gjør deg sterk, og sin mest høyla og trygg, og lært deg at livet rett og sånn, og finnes det genga og i andan til daglig, så skulle du se, knappt jeg var en rævlig forbund, så er ikke nei om år. Det føles var i orden, høtta godt. Og ja. Den stora her Dolja. Hon hever en concordance. Ja. SCEVA. Vet det stendur her? Nei, stendur ikke her. Samma gjer. Men jeg har så båret det kun det som jeg sier. Og nå vil jeg bygge. Her er bygge for dem som har hørt her i kveld. At jeg må sutja at her sannløykan hver og i to sigreie, og hver jon siren bor ui, og til et avvist sted, og til et avvist ting, som var anbøye, og det var en avvist hending, det var til en deg av krossen, det var her til avvåpna i valden i første dømmene. Og det hei vi okkar støv, og at jeg tar flott i okkom fra myrskunnen til ljøse, og til her, og i tog trunni her, at vi standa, ui, rujtøynun, til flott i okkom fra myrskunnen, myrskunnens rujtje, ivri ljøsens rujtje, ivri rujtje kæra sonar gods, halleluja. Jeg beder de om Herre Jesus at de som tryggvisen her, at en frelster kan ha et eller annet, at de må sutja sannløygan, og komme bort fra sin lignun her, og øyne hessar falske lærerne til å være lært om til at du døy andalig og bløst endurfødder i helvete og punslaver av Satan, det passer i høver ikke. Det er fullstendig av bibelsk. At det kommer bort fra til lærerne her, og ikke langt trykva til at de fleste kan ha et eller annet. I høver ikke. Og fokusere på det, og gledast om frelsene, gledast om til fullgjørda versk, og gledast om krafterna og frien til vannstokken, og stande her. Og så skulle jeg få sutja Herre Jesus. Støvna, og den innere frien, og den innere fullvissena, og bare frien som kommer. Og når evige bardein her, ja, det er en bardein vi tar kjøtt, og det kan omgått være en bardein vi djevelen, og et eller annet, og kanskje særlig vi mennesker som djevelen arbeider kjøkken. Men det er ikke evigt og alltid, og det er ikke en bardein vi djevelen uitar med sjalvån, ikke øynafer. Ikke kjønne frelstnabbaten i Guds fyr. Kjønne godsbaten er bardein vi kjøte, og vi djevelen utanfor jokken i andan, ikke inn i jokken. Halleluja. Takk for det fullgjørda verset, Herre. Takk for den fotla siren du vannst, at du avåpna i valden og måtten her, førstan her, og sånn du der åpenberliga fram, og tar du størsigra i tøymon, og i hånden, det vil si, og i krossen. Halleluja. Takk, Jesus.
lesa det her øyne for træt. Kolossebrevet. Ja. Fra 14. 2:14. Slettande ut handskrifterna av fyrskipanen som var imot i okkon, som var anstøys okkon. Og tog hana borstur, neglandi hana til kross hansara. Kross hansara, til det som Og hevandi avåpna fyrsta dømer og måtter, helt han søgning av tøymon åpenlyslige, størsigrande i tøymon, kvarjon, fyrsta dømer og måtten, og i hånden inn ett. Og i kvarjon inn ett. Det er ikke inn him, men inn ett. Det vil si og i krossen. Jeg leser i engelsk King James. Jeg har hokst om at året her, hånden er det hånden som Jesus som personne. Når det er Jesus som størsikrer iver første dommen og måten og i tusen man gjør det av krossen. 2:15. And having spoiled principalities and powers, he made a show of them openly, triumphing over them in it. Og it her viser til his cross, nailing it to his cross, blotting out the handwriting of ordinances that was against us, which was contrary to us. Så det ting som møte okkon, som fordømer okkon, så klære brødre vara Satan og i andaverden, han fyrir også opp til himmels, og akkærer okkon fyrir Guds trøvno. Tøy var skillnaver mellom okkon og god. Men nu tar Jesus har gjort fullkomna sottarger vi frelseversen av krossen. Så det således at tar vi standa her, og i tøy. Her det bråte. Det her du måste standa. Og her stender du vid trygg. Kom start, kom. Og det ikke, det ikke strøy. Ta kvøyle du. Og ja. Ta kvøyle du innast, ta hev du fri, og ta kanst du ut fra en kvöldarstøvo. En kvöldarstøvo heva iveskått og kraft til at tjena gode. Så det vil purast evig håplest, hvis du skal evigt og alltid berjast vi det som du heldur vera djevelen ut her sjálvun enda. Nei. Jeg omgående bare til djevelen med sjálvun. Men jeg bergist vi mot gamla kjøtt. Mot gamla mennesker. Jeg strøyst vi til at gjøre det dagliga. Og så velger jeg geng i andan, og ta i til valg hent, og ta i kommet her, og geng fram her, og i andan. Ta i frier, og ta i sier. Og frier innanbåra. Halleluja. Herren djeve øynen kvarjon at kjenna til. Og fullviser og i tog til som jeg har sagt her i kvalitet til aldøyles sannøyt. Aldøyles. Og men har vi valgt i et eller annet og et eller annet, ja, det så innløsende. Det som Jesus gav sunn apostelen til han giv i okken. Lukas 12 fra 16. Og tar skjei til kom og atter vi frøye, sigande, Herre, sjalt djevlaner underbrottlir i fyri okken jøkken navntut. Og han sier vi tar, jeg skåa i Satan som snarljøs falla fra himne. Så sier han, så djevet ikke mått til å trakka av høggormar og spordrekar. Høggormar til slanker til Satan og store største litterandar og spordrekar
til skorpioner, til øyne ytter andar, man kanskje minne og ikke. Og iver öllum måtte fudgjendans. Öllum måtte fudgjendans. Det har vi makt iver. Og ikke skal vi nøkron mittlun møynatikun. Nothing shall by any means hurt you. Så sier han, hevast hetta, og i hesum fegnist ikkje at andan underblottlige fyrir dykun. Ikkje fokusere på det og gjer det for størst. Ikkje fegnast bare i tog, men heldur fegnist av tog at ikkje nøvn oppskriva i himne. Fegnast tog om frelsena. Glede om at være frelstur. De som av sånn frelst, de kunne ikke annet det. Prysa Jesu for frelsena. Og alt annet kommer i æreretjo. Og han sendte der ut av prætika gledebåskapen. For hver en skapen ikke, han som tror vi dotter skal være frelstur. Og så sier han, hese tesen skulle fylltja. Men så kommer det i kjølfære. Det kommer attana. Det er ikke det som går rundt. Det er ikke det som han sender oss ut til å gjøre bæra. Men det hender. Det er som andre hver det først. Og hver du rører det og sånn noe. Ja. Salmer 1,5. Salmer 1,5. Skapa oi mer fra vers 20. Skapa oi mer eit rønt hjärsta og god, og endur nutja ein rattan anda innan i mer. Rattan anda. Det hver sannføringar, hver trygg, hver vitan du hevur. Trust du likt og alt det, så han kjær. Du måste vita sannlag och vita han och stanna här. En rattan anda innan du mer. Kasta mig inte bort från närvaro tøyne och tek inte tøyn heile anda mer fra. Endur bøt mer frøye frelso tøynar og halt mer uppe vid tøynun frøye anda. Renew unto me the joy of thy salvation. Til her og du måste vera. Fegnast og i frelsene. Vita hvordan sterkur god er. Halleluja. La meg lese 8-3. Det blir lengt, det var det godt. Skilta. Halleluja. Først er Johannes 4:4. Tid av gode lutle bøten, og hava vunnet iver tøymon. Djevelsens bøten, og tøy andre teir av, og tøy første teir under, og som arbeider jøkken teir. Vi har vunnet iver tøymon. Tøy større han som i tikkun, enn han som i heimen. Hatta måste du vita. Større han som i mer, enn han som i heimen. Han den sterskare. Og han vann. Hver vann han av krossen til her. Orskar du ikke, frøyes du ikke over krossens båskap, så god nøye til. Helt ærligt. Så rittla statt vi der, så du vittløyter. En sannur kristen frøyest og gledest og elskar krossens båskap. Blåsens og alt det som blå i vunnet okkon. Jesu blå. Altså Jesus viser med blåe, ikke bare blå i seg selv, men Jesus viser med blåe. Og det hanker, sagt du, det hanker saman vi andan, Guds ande. Her kommer han. Du sørst det i 3 Mosebok, Leviticus, at tøye og i sinner tja Aaron skulle innvojas til prestatjeneste. Så stender det her i Leviticus 8. Ja, det stender imsastene. Men han skulle salva
Han skulle sletta blåi av tummelen av högre hånd, og store tonna av högre fote, og høgre øyra. Og til merker, høgre øyra tørra tanka løyv, tørra medvitt sint. Tummelen av høgre hånd tørra gjerningar, tørra gjerningssinter, og høgre store ta tørra vandring, hva tørra ver, hva vart. Hatta dekkar altså allan personen. Og blåi altså Jesu blå. Og fyrsta Petrus brev 8 sier på en av veien her, videre avslett vi Jesu blåi. I Gamla testamentet var det blåi av bokken og lampon og sånn, men det var alt profetisk om Jesu blå. Nu har vi finnes det verelig, ja? Kom her. Fyra Petrus brev 8:2, utvalder samsvarende vi firevidan Guds fægers, gjøgnun halgan av andanon. Et luttne og avsletting av av blå Jesu Kristus. Halgan av andanon, men bøyna veien her, avsletting av blå Jesu Kristus. Han virkar, God virkar fyrst vi Jesu Kristi blåe, og så kommer anden iver til som blåe hever halga. At det tjattnen ut i høyla. At det tjattnen ut i høyla. Og ta i Moses hei smurt blåe øyra, tummelen og stauretonna. Så at han at her skulle han smyrja salvo. Utan å blåe. Legg merke til, utan å blåe. Og det merker at salvingen kommer ikke utan blåe. Du måst ha en åpen. Og blåe kommer her som åpenberingen blåe. Jesu blåe altså. Og skal du hava til røtte åpenberingen, så måst du høyre det og vite det. Ikke bare av hørsta. Jeg kjenner til at det hørsta. Du skal øye det. Du skal ha åpenbering i hjertan og i andan om det. Og det skal være her som du erst, og her som du stender. Så virker blå i der. Alla tøyna. Og som blå virker i der, her kommer anden. Høyla i anden altså. Ikke takka feil av. Jeg har funnet et vers her i Leviticus 8:30. Og Moses tog av salvingaroljene og av blåen som var oppi altaren, og slette det opp på Aaron, og på klæger hansara, altså blåe fyrst, og på klæger hansara, og på siner hansara, og på klægene til sonen hansara, vi honom, og halga i Aaron, og klæger hansara, og siner hansara, og klægene til sonen hansara, vi honom. Halleluja. Ja. Ja, vi fer atter i Ære Mosebok, Exodus. Ja. Exodus 29, 21. Nei, fra Nudjan, Exodus 29, Nudjan, og du skal teke hin veggren, og Aaron og siner hansara skulle køyra sine hendur på høtti av veggren, så skal du drepa veggren og teke av hansara blaue, og køyra te opp på tippen og høyre øyran til Aaron, og på tippen og høyre øyran til sonen hansara, og på tummelen av tørre høyre hånd, og på stauretånda av tørre høyre fote, og sletta blaui upp på altare rundt omkring. Fullkomna sottar gjer det vårt, saunan fyrir synd. Veggren døyr fyrir tøyr. Veggren vil gjøre til synd, tørra vegna. Tørra synd blei ført i av veggren, tør skulle du letja hendene av høttesjonen. Og det stender, ta løyde der hendur av Jesus. Ta som tåk han, det stender her.
Og du skal teka av blåen som oppi altaren. Nei, bøya. Og på tommelen høyre hånd, og på større tånen av høyre fot, og sletta blåen oppi altaren rundt omkring. Og du skal teka av blåen som oppi altaren, og av salmengaroljene, og sletta det på Aaron. Sletta det på han. Av blåen. Vi drar avsletta av Jesu blåen. Og på hans klæger, og på hans sinner, og på klægene til hans son og vi honom. Og han skal være halgavur, og hans klæger, og hans sinner, og klægene til hans son og vi honom. Vi da finner jo rattvises buna. Kladd vi Jesu Kristi rattvise. Halgair. Ta løs vi her i Hebreabraunen. Hebreabraunen, hva leser det? Tutjo. Hebreabraunen, tutjo, og 12 og 14. Halgair, øyne for atler, vi Jesu Kristi blaue. Var noen evige løsning, evige enderløsning. Evige, fullkomme. Det mangler ikke oi. Du kan løyte av det. Og løyte du av nekka annet, så er det ikke noe godt, altså. Det her du må komme atter til. Komme atter til det øynfalda krossens evangelium. Det øynfalda. Det som gjør fri og kvult. Halleluja. Ja. Hva stender om tar godleis og tar av ångan fri, sier godmoen. Tar av ångan fri. Men okkara friur, han som flauen. Halleluja. Halleluja. Jesaja 4:16. Antje våpen som mynda vere møtet her skal blauma, og hverja tungo som skal rysa møtet her i daume skal du daumfetla. Hette arvalodur tænare herrans, og torra rattvise av mer, sier Herren. Halleluja. Jesaja 48:22. Ta finst ungen friur, sier Herren, et hinnon vondu. Ta finst ungen friur, tja eller et ivfyrir, ta med vondu. Ta ongan fri. Halleluja. Jesaja 48:16. Sva sier Herren, endeløysare tøyn, hin høyla i Israels, i Herren tøyn god som lærer til å gagna, som løyer til etter veien som du skulle færa, og at du heierst lust etter bovenmøynen, ta i frier tøyn være som en å, og tøyn rattvise som havsens barer. Så du, frier kjemur årsak av rattvise. Rattvis gjørd av trygg hava vi nu fri, vi god, vi herravaren Jesu Kristi. Rattvis gjørd av trygg. Trygg var kvært, at det fullkomna krossens verk. Rom 5:8. Tessvegna, verande rattvis gjørd vi trygg, hava vi fri, vi god, gjøgnun herravaren Jesus Krist. Så stod det vi rattvis jeg gjør først, tog til void tun samviska og tut medvid tunar synder, etla void tun samviska og tut medvid til rattviskjørda. Til spurningren. Du visst du er vaska av Jesu blaue, så er du ikke medvid synd. Ikke medvid. Altså, det er avgrøtt, det er flott iver og, ja, men Jesus døg i 4 måneder synd. Det er avgrøtt. Det er avgrøtt. Og så først du fri. Og så først du til som ditt lønjast etter og synge om og tråa. Det er sjående glede. Men gleden kommer nummer 3. Tøy,
Romarbrev 14:16 sier, til kongadømme Guds ikke mætur og drekka, men rettvise, og frier, og glede, og i halga andan. Rettvise fyrst. Og det ikke tog at du klarer det, men du fikst det. Vi trygg av Jesus Kristus fullgjørda versk. Så fikst du varst, ja, men du rettvist gjør du. Ja, så lærer du også når livet rettvist til at det er ikke annet som sømmer seg. Du måste liva rettvist, du vilt liva rettvist. Og ut til rettvist støvende så er du fri. Og ut fra at du er fri noen, så får du glede. Og det er ikke noe som du må pumpe, eller geile opp, eller sinja, og alltid sinja, prøys og sinja, bla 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 bla. Nei, humbuk tvall. Det er en sanna, vivarande glede som er djup, sann og ekta. Hebreabrev 1:13. At her at jeg var medvid om synd. Hver er det her stendur? Det stendur om til at tar i gamla testamentet, tar høttu, tar måtte endurnudjast, og var det fullkommet, så hadde der ikke langer haft noe medvid omsynt. Men det brekva i til at det var haltande, det blod som tar offra av. Det var alt en profetisk mynd om Jesu blod. Det vil si at i Jesu blod har vi ikke medvid omsynt. Ja. Og han gjør okkur også, han rønser okkur samvilsko. Hebreabrev 9:14. Hvor mykje meira skal blau Krist som jøgnen hinn evige andan, offra i seg sjálvan utan blett til Guds rønska tykkara samvilsko, fra deim verskun til at tjena hinn livande gode. Jeg finner ikke at her og medvide på nå. Jeg har ikke strik under det. Men det er her aloi, Hebreabrev 9:20, her aloi, her aloi, her aloi. Du kan slå dette selv. Ja. Amen. Jesus søkning til. Amen.